Visste du at du kan oversette ditt Word-dokument til og fra et annet språk bare med noen få klikk? Ikke det? Da bør du følge med. Hei og velkommen til dagens fredagstips. I dagens tips skal du få se hvordan du kan oversette et Word-dokument til et annet språk. Fra norsk til engelsk, eller fra engelsk til norsk, bare med noen få klikk. Funksjonen er innebygget i Word og veldig enkel å bruke. Bare se her. I dette eksempelet skal jeg oversette Word-dokument fra norsk til engelsk. Men du kan like fint gjøre det andre veien også, eller til andre språk. Alt du trenger å gjøre er å markere teksten som du vil ha oversatt, slik som dette. Nå kan du gå opp på menyen her og klikke først på «Se igjennom». Og deretter kan du klikke på «Oversett» og velg «Oversett merket område». Har du ikke benyttet denne tjenesten før, vil du få et spørsmål av Word om du vil aktivere den. Helt til høyre her i Word vil du se at Word har oversatt teksten du har merket av. Her får du en fin forhåndsvisning av hvordan den ferdige oversatte teksten vil se ut. Ønsker du å erstatte teksten fra originalspråket til engelsk, kan du bare velge «Sett inn». Word vil automatisk sette inn den oversatte teksten for deg. Vil du velge et annet språk enn engelsk, kan du enkelt gjøre det her. Velg det språket du vil ha teksten oversatt til i listen, slik som dette. Dersom du ikke vil overskrive originalteksten, kan du bare velge en annen plassering til hvor du ønsker å lime inn teksten. På denne måten. Og helt til slutt, du kan også starte oversettelsesfunksjonen ved å høyreklikke og velge den på menyen slik som dette. Og da er du klar. Det var alt vi hadde for i dag. Dersom ikke du fant denne funksjonen i din Word, så er det kanskje fordi Microsoft ikke har rukket å oppdatere deg ennå. Ta kontakt med din Office 365-leverandør eller oss, så kan vi hjelpe deg med det. Takk for at du så på, likte du tipset og vil se flere tips, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.